Hva er forhåpningene dine foran løpet nå? Nei, det får vi se litt på. Jeg er ikke helt frisk ennå, så jeg er litt usikker på om jeg skal gå eller ikke. Vi må se om det først. Hvor lenge har du vært syk nå? Ja, siden Vasaloppet, så begynner det nærmest 2 uker. Det blir litt lei da, men sånn er det. Hvordan har du tenkt å legge opp løpet hvis det går? Nei, vi må være med langt fremme, helt i halvveis hvertfall, og så blir det alltid noe som går hardt opp til midtfjellet, og da gjelder det å være med der. Hvordan er det man trener foran Myrken? Nei, jeg må trene lange turer. Det er mye diagonal, mye lange motbakker, så prøv å finne løyper og trening med motbakker, da. Intervaller med lange drag, litt sånne ting. Du, hvem ser du på som dine største konkurrenter i løypa? Nei, noen av de er nok på laget mitt. Jeg tror Arne Post, Jørgen Brink, Anders Ødegren, og så er jeg veldig spent på Reshack, og ja, det er mange som kan gå fort. Du skrev på Facebook at det er ny løper på United Bakers. Kan du avsløre det? Ja, det er Anders Ødegren. Kommer inn som en forsterkning, så det blir gøy. Tusen takk, lykke til. Takk. Hvordan er formen etter Vasaloppet? Nei, formen den er bra, tror jeg. Jeg har vært litt sliten etter Vasan, men ja, jeg må begynne å se at jeg har kommet meg bra nå. Hva er målet i dag? Nei, i morgen. I morgen så er målet å prøve å varme opp hit i hvert fall, og helst litt lenger oppå. Enig med så langt som er her, så er det jo meste av brattbakkene i starten undergjort, og da tror jeg alt er mulig til å kunne varme videre. Men det blir hardt. Hva er den sterkeste delen for deg da, i løypa? Nei, jeg liker jo motbakka, og synes jo det er fint å gå når det er litt bratt, og ja, nei, jeg har ikke noe sånn favoritter egentlig. Jeg liker jo stakinga veldig godt, at man kan slappe av litt og bruke fotene litt innimellom her, eller bruke hendene litt innimellom, så blir det bra. Hvem ser du på som dine sterkeste konkurrenter? Nei, jeg ser det. Det er mange som går fort her, og det blir benhard konkurranse, og det, ja. Det er bare å bite hendene og prøve å varme så lenge som mulig, tror jeg. Har du noen tips til andre birkebeinere? Nei, hva skal vi si? Prøv å åpne rolig og ikke bli for ivrig i starten. Det er langt, og ja. Til dem som er mer erfaren, så er det jo... Det blir jo nesten for dumt å si noe til dem, for de vet jo akkurat hva de skal gjøre. Men til dem som ikke er like erfaren, så er det å ta litt mer ro i starten og prøve å... Ja, ikke ruse av gårde i maksfart fra start. Ja. Tusen takk.